dig, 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 digging around. Dig, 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 digging the ground. I got my spade, I got my hoe, I got my rake, and I'm ready to go. Ja, hvor ville det gått folk? Dette her er en Bendikk som nå har kommet på, ja, som en representant for kunstnerne og de som utgjør altså et stykke kararbe med hele skråten sin selv, med det der med tradisjoner og alt mulig rart. Jeg tenkte rett og slett at jeg skal forbo dere og syne dere litt, altså, hvor vanskelig det kan være nå med dette store snjogfallet å være utøvende kunstner uten at det er vanskelig å være som i Stuttfot, altså utøvende kunstner på Bygde-Norge, for det blir ikke teket i hensyn i det hele teket som vi kommer fram. Og nå skal jeg syne dere litt hva hvordan jeg sliter bare for å komme fra A til B. Ikke at jeg vet om det er noen plass, men alle sier det. Altså, om jeg skal gå herifra og kvake der, altså dere bygda, bare for å få kjøpt en kartong med mjølk, kanskje, så kan det være litt vanskelig. Så jeg sier de kan gå i slit med, bare for å komme her og for å bort på der, når du er såpass dutt i hekken som det, altså, jeg er ganske lang i rygga, for å si at det er slik. Og dere må bare følge med bortover her. Det er klart at når du er så stutt i føtten som det er, så lyter du at jeg går meg fast, rett og slett. Jeg går meg fast borti her. Og det, da lyter jeg bruke altså migkleppen som jeg har her, og dragtur. Nemme fanten, for i det hele tatt av følelse med fanten. Og jeg har nå tenkt å bruke noe hjelpemidler, så jeg kanskje kommer frem uten at jeg kjører meg fast like så mye regnet. Ja, for jeg kommer jo ikke til gala når det blir så mye snjog. Da har jeg fått på meg noe hjelpemidler her som skal gjøre meg, så jeg bare følg med nå. Jeg har tjuvlånt snøfreser av Salvar Syversen. Så nå kan de få se hvor lett det blir nå. Og der kan de kan se at nå ble det vel mye lettere. Nok et triks fra å vakne. Balls of fire! Dig, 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 dig.